Her utfordres du fra ungdommen. Ja, jeg er ganske rystet over hvordan ungdommen dyrker disse gamle mytene. Altså. Nå er det jo slik at vi hadde store vanskeligheter med den daværende opposisjonen når Arbeiderpartiet presset på for stadig mer ekspansiv politikk og gjør det lettere å låne penger og lettere å øke forbruk og øke de offentlige utgiftene. Men vi klarte virkelig blant annet å legge opp statsfinansielle reserver på 80 milliarder kroner som Arbeiderpartiet nå er i ferd med å bruke opp i en fart. Vi klarte å styrke økonomien såpass at vi kom tilbake til full sysselsetting, men så var det Fremskrittspartiet, SV og Arbeiderpartiet som gikk i allianse og kastet regjeringen. Det kunne ikke vi noe for, og så fikk vi en sterkere depresjon enn nødvendig i Norge gjennom årene 88-89. Men jeg trodde ikke vi skulle komme her og diskutere dette, men det blir litt tusjert, altså litt forarget når disse mytene kommer tilbake fra ungdommen som ikke har hørt noe annet, fordi det har gått på kurs på Sørmarka. Jeg synes det er fint at engasjementet fortsatt er til stede hos fylkesmannen. Ja, vanligvis er det ikke så mye, men det er noen som klarer å få det. men Sylvia Brustad, vil du svare kort? Nei, altså vi er jo tydeligvis uenige om hva som skjedde, og hva som var politikken og hva som var riktig og gærent, men det som i hvert fall er helt riktig, og som historien viser, det er at når borgerlige regjeringer har møtt motbakker, så er det et visst annet parti som har vært nødt til å ha tatt over. Selv om faktisk Høyre har fått tillit for flere valg, så er det Arbeiderpartiet som etter kort tid har vært nødt til å ha tatt over og ført en politikk videre, og det er i hvert fall ganske sant. Willoch? Ja, jeg behøver vel ikke utdype hvorfor jeg er nok så uenig i denne situasjonsbeskrivelsen, men kanskje ikke snakke litt om det vi kom for. Definitivt. Ja. Og da synes jeg det var... Det er kanskje mer behagelig også? Nei, jeg synes disse mytene fra disse deltakerne i Arbeiderpartiet vil jeg gjerne drøfte ordentlig en gang, men ikke her nå. Men når det gjelder Senterpartiet, og det er veldig interessant det Grimstad sier her, om at de er oppmerksom på de problemene som oppstår når et parti vokser så fort som dette. Det som skjedde da Senterpartiet hadde sin store seier i 1973, var at det viste seg at det var kommet inn i partiet ganske mange som egentlig ikke mente det samme. Så det ble en veldig sprengkraft inn i partiet som førte til den raske tilbakegangen ut gjennom 70-årene. Nå vil ikke jeg si at det er en uunngåelig prosess, men det er altså en interessant mulighet. Her er flere scenarier, og det blir ikke noen lett sak å holde på disse velgerne når EF-striden er over. Hanna Kvam, og du har sittet tålmodig og ventet en stund. Jeg må jo si det at jeg må jo støtte Sylvia Brustad i det, at det var en oppvask å ta etter de borgerlige regjeringene. Det er ikke bare myter det snakker om. Tenk på at du hadde 144 milliarder kroner, oljekroner, til å bruke de 4,5 årene du satt på. Brukte du mye? Dere brukte dem stort sett. For det var en katastrofe den dagen da oljeinntektene sank. Jeg tror jeg skal avblåse diskusjonen der før vi setter tilbake til Lars Jakob, som jeg har fått beskjed om. La ungdommen avslutte. Erling Grimstad. Ja, jeg synes det er interessant det som Willoch var inne på, men